President, jeg har et spørsmål til jordbruksavtalens redningsmann, utenriksministeren. Nasjonen slår nemlig fast 18. mai i år at det var utenriksminister Jonas Gahr Støre som til syvende og sist fikk jordbruksavtalen i havn. Det skjedde fordi hans kollega i regjeringen Brekk ikke hadde nok penger og dermed ikke kunne innfri bøndenes totale krav. Jordbruksavtalen har 3 hovedstolper. Det fra nå 2010, økt statstilskudd på den ene siden, økte priser for forbrukerne på den andre siden, og økt toll som den siste. Og det det siste punktet i forhold til økt toll som det prinsipielle jeg ønsker å stille utenriksministeren spørsmål knyttet til. For vi ser at det stikk i strid med utviklingen i resten av Europa at vi nå med på å heve norsk toll og importvern. Det stikk i strid med prinsippene som ligger til grunn for frihandel, som også utenriksministeren ønsker og har sagt flere ganger fra Stortingets talerstol at man ønsker å bidra til. Norge har en åpen økonomi, og vi helt avhengig av friest mulig handel. Det handler om norske arbeidsplasser, og det handler om muligheten vi har for å kunne ha lønnsomme, gode arbeidsplasser i Norge. Men utenriksministeren har vært tydelig på at han ble rådet til å si nei til å ta inn økte tollmurer og importvern i avtalen. Så mitt spørsmål til utenriksministeren hva var begrunnelsen som vedkommende som rådet utenriksministeren til å si nei var, og hvorfor så utenriksministeren bort fra det rådet? Utenriksminister Jonas Gahr Støre. President, jeg takker for at Høyres representant slutter seg til nasjonens forside. Det kjennes varmende. Det en sammensatt historie bak den beslutningen som inngikk i løsningen av landbruksoppgjøret. Jeg vil da kommentere det som var mitt råd og min vurdering. Hva som kom av ulike råd inn til meg, tror jeg skal ligge, for det alltid flere fra flere perspektiver. Mitt utgangspunkt at Norge har et valg mellom en kronetoll og en prosenttoll. Situasjonen også den for norsk landbruk, og jeg tror det viktig å minne om det, fordi det riktig, president, at Norge tilhenger av frihandel, Norge tilhenger av en åpen økonomi, Norge har nytt godt av lavere tollsatser. Men Norge først og fremst tilhenger av et regelbasert internasjonalt handelssystem. Og det slik at vi har fulgt reglene til punkt og prikke, også på landbruksområdet, og vi vil komme til å gjøre det som utfallet av en WTO-avtale, om det der vedtas nytt regelverk som gjelder landbruket. Men det heller ikke slik at Norge innenfor WTO-forpliktelsene eller EU-forpliktelsene ikke kan bruke dette virkemidlet med å bruke en kronetoll og prosenttoll etter det formål vi mener tjener oss best. Og situasjonen for særlig melkebøndene har vært slik at landbrukets organisasjoner, Landbruksdepartementet, flere har ment at det å skifte vektleggingen fra kronetoll til prosenttoll har vært det riktige grepet å bruke. Jeg har gjort oppmerksom på at det tiltak som vi kan foreta etter WTO-avtalen, som vi kan foreta etter EØS-avtalen, og derfor så har jeg sluttet meg til det. Det at andre land går i andre retninger på de områdene hvor de har eksportinteresser, det vil vi se et sammensatt bilde av, president, på mange områder i økonomien. Men samlet sett så mente jeg at dette var en løsning som forsvarte de interessene Norge hadde på dette området, og som jeg villig til å stå i dersom noen skulle ha andre meninger om det, også internasjonalt. Tilleggsspørsmål Petter Skål-Gittmark. Jeg vil jo anbefale utenriksministeren å trykke de seiere som kommer på veien til sitt bryst, og nasjonen jo absolutt en av de når man da klarer å redde en jordbruksavtale. Problemet at prinsippene de som går på båten, og utenriksministeren også tydelig i sitt svar nå at han ikke enig i at det prinsippene som skal være styrende, det utelukkende Norges interesser nærmest fra sak til sak. Og det undergraver jo også det arbeidet som gjøres i forhold til å få på plass en ny frihandelsavtale. Men utenriksministeren sier også i Nasjonen fra 18. mai at man her ikke ser at dette en farbar vei for fremtiden. Så mitt spørsmål igjen til utenriksministeren hvis det ikke en farbar vei for fremtiden å være med på å øke norsk importvern, hvorfor var det da en farbar vei i denne avtalen å gjøre det? Utenriksminister
Jonas Gahr Støre. Jeg skammer meg ikke over å legge norske interesser til grunn når vi gjør det innenfor det regelverket vi har sluttet oss til. Slik at hvis det skulle være et overordnet prinsipp som sier at Norge er for minst mulig beskyttelse av alle sektorer av prinsipp, derfor bygger vi ned det som er helt nødvendig for å opprettholde landbruk i hele landet, så velger jeg altså å følge ivaretakelsen av norske interesser. Det jeg har sagt i kommentaren til Nasjonen, at det er ikke en varig løsning for Norges utfordringer på mange områder å øke tollsatsene. Hele bildet av norsk økonomi er at vi reduserer tollsatsene. Og blir det en WTO-avtale, det har jeg også gjort oppmerksom på, så ligger det inne opplegg for store kutt på toll og store kutt på internstøtte. Men vi må handle ut fra de virkemidlene vi har i dag, og dette er et virkemiddel som er fullt legalt, helt etter regelverket og de avtalene Norge har inngått, og alle land som jeg møter, de handler slik. Land som er sterkt for frihandel, de bruker også muligheten de har til beskyttelse på de områdene som er hjemlet i avtalene.